Nå skal jeg spise en teskje kanel. Det går bra. Sånn. Jeg håper det her er greit nok. Nå skal jeg ned til mamma og pappa og vise at jeg har på meg alle mine truser. Og det ser ikke smart ut. Du får noen fjesen, ser jeg. Æsj, kanel og smak i munnen. Jeg vet jeg må spytte litt igjen. Nå skal jeg gå ut. Haha. Alle trusene mine. Det er stramt. Hvorfor gjør du det? Men det er som på... På bloggen ser det mange her da. Det er... Jeg må legge den der, for Jeg kan legge den rett i remmen. Ha det. Jeg må sti. Nå er den siste, da skal jeg springe ut i nabolaget mens jeg synger en sang. Må finne noen sko. Da skal jeg synge en sang. Bæ, lille lam, har du noe ull? Ja, ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far og søndagsklær til mor. Og 2 par strømper til lille bitte bror. Mikkel Rev satt og skrev på en liten tavle. Nå husker jeg ikke resten av sangen. Mikkel Rev satt og skrev på en liten tavle. Tavla sprakk. Mikkel skvatt oppi pappas flosshatt. Mikkel Rev skrev et brev og sendte det til Afrika. Afrika, Afrika. Hæ? Ja. Nå har jeg gått i nabolaget, og nå er det nok. Ok? Jeg håper du likte videoen. Det som var verst var kanel. Har du smakt den da?